Da er vi i gang. Det er valget i dag, så jeg tenkte jeg skulle snakke litt om sånne valgomater. Altså sånn som VG og NRK og andre har. Altså ideen er at du blir stilt en hel høy med spørsmål, og så konkluderer valgomaten med hvilken parti du skal stemme. Er noen har ideer om hvordan de fungerer? Altså at du må finne en formalisering. Og den formaliseringen som de gjør alle sammen, det er at de får hvert spørsmål, så ser de på ditt svar, og så vet de hvilke, hva hvert enkelt parti, Venstre, Høyre, Arbeiderparti osv. mener om det spørsmålet. Så de gir deg en score, hvor nærmt du er de forskjellige partiene. Og så stiller de mange spørsmål, og så summerer de opp. Nå så jeg at NRK på sin valgomat, der kunne du også vekte spørsmålet, altså har det her stor, liten, ingen betydning for deg? Og det er selvfølgelig viktig, for det er jo en del spørsmål som du gir blaffen i, om det ene eller andre, det er ikke et aktuelt spørsmål. Men det er ganske enkelt, sant? Du har et spørsmål, ta lavere formuesskatt. Vi skal på tavlelys. Bak. Jeg husker aldri det her, det er alltid motsatt. Kom igjen. Ja. Lavere formuesskatt, og du kan svare ja om du vil ha det, eller nei, la oss gjøre det enkelt. Og så vet vi at her er Høyre, de er ja, og Arbeiderpartiet er for eksempel nei. Så hvis du svarer ja her, så kan vi si vi gir deg ett poeng på Høyre og null poeng på Arbeiderpartiet. Jeg kan til og med velge å gi deg minuspoeng på Arbeiderpartiet, siden at hvis du mener ja, så mener de nei. Hvis du da har sagt at spørsmålet er uviktig for deg, så får du selvfølgelig null poeng på det. Og så tar de en sum til slutt her, en sum, og så sier de hvilket parti du bør stemme på. I og seg en grei formalisering. Men det er ett problem med denne valgomaten. Og den går ut fra at folk er rasjonelle. Man fortsetter seg ned, og så summerer de opp og sier Arbeiderpartiet, ja, det er enige med der og der og der, og summen blir 32,4. Og så ser jeg på Høyre og så er enige der, de blir 33,6, da stemmer jeg Høyre. Det er jo ikke sånn. Du synes hun er representant for Senterpartiet her i fylket er dass, så du kan ikke finne deg på å stemme på Senterpartiet. Altså det er en ting du er veldig begeistret for, og så stemmer du på det partiet på grunn av den ene tingen. Så folk er ikke rasjonelle, folk summerer ikke opp. Det kan være enkelt ting som gjør at du velger et parti. At du liker en politiker, ikke liker en politiker. Du liker et standpunkt, ikke liker et standpunkt. Jeg ble Venstre ved sammenslåing av høyskole i Møre og Romsdal. Jeg kunne ikke tenke meg å stemme partiet som får det, uansett hvor mye jeg ellers er enig med dem. Så på den måten så vil ikke en sånn formalisering fungere i den virkelige verden. Ok, vi skal snakke om det her. Ideen er at vi har en tekstlig beskrivelse av en del vitenskapelige artikler. Og så spørsmålet, klarer vi å trekke informasjon ut av denne teksten? Det er klart, hadde det her vært formalisert, altså tagget, hvis vi hadde brukt XML eller lagt inn i kolonner i Excel eller et eller annet sånt, så hadde det gått helt fint. Men det er ikke det. Altså tagget, da ville det stått for eksempel her, forfatter 1, og så navn, og så skråstrek forfatter 1, forfatter 2 og så videre. Sant? Så da ville han, A. Treschel eller hun, ville ha stått i det første feltet som forfatter. Dette vil jeg forfatte, og så videre. 2010 vil være definert som å. 2010 er det eksempelet her. Slash å. Da hadde det vært greit. Da hadde vi kunnet trekke ut informasjonen direkte. Altså det, noen hadde organisert det for oss. Men sånn er ikke det her. Så spørsmålet, kan vi trekke ut ting? Men en idé som jeg ville hatt, et firesiffretall er sannsynligvis et årstall.
kanskje spesielt hvis det står i parenteser. Vil det virke? Det er en formalisering, sant? Altså jeg har laget en regel som sier at alle fire siffrede tall er årstall. Spesielt hvis de står i parenteser. Ok, vil det virke her? Der er det rett. Der står det ikke parenteser, men det er fire siffrede tall, så den gjelder. Den klarer vi. Den klarer vi. Der står det 2011, der står det 2010. Da har vi et problem. Der står det 2011, og der står det 2005. Men vi ser jo fort at det er fallgruber her. Hva hvis denne boken der hadde 2012 sider? Da ville vi tro at det var et årstall. Eller ved sidenummeret her nede. Så problemet er at en sånn formalisering vil virke i de, jeg tipper denne fire siffret årstall vil virke nesten alltid, men ikke 100%. Så du vil gjøre en del feil da. Så en del bøker vil komme på feil årstall. Ok, forfattere da. Ja, de som står i starten, og hva er det som kjennetegner forfattere i sånne vitenskapelige format? Jo, etternavn, komma, initialpunktum. Jeg sier vi bruker det som et poeng. Da leter vi her. Ok, her har vi en tekst, komma, en bokstavpunktum. Dette ser ut som et forfatternavn. Så nå kan vi putte han opp som en forfatter. Her også, her og her. Den går fint, den går fint. Her har vi en med to initialer, men det takler vi. Det er bare litt mer avansert, men vi må takle det. Den takler vi. Den takler vi, og den takler vi. Jøsten sin. Her har vi ingen forfattere. Her plutselig så bryter vi stil vår. Her har ikke vi en initial, sant? Her har vi skrevet hele navnet. Så det er ikke sikkert at vi ville fått med oss den. Og da har vi et problem, at når vi skriver, så er ikke vi helt stringent. Hadde dette vært produsert av en datamaskin som visste hva forfatterne het, så ville de skrevet helt sikkert M-punktum her. Men dette jeg skrevet A fra et eller annet sted, så glemmer jeg meg, og så skriver jeg fornavnet. Og det er greit, siden det bare var en forfatter. Kanskje sto det Matt i den artikkel jeg så på, så jeg bare skrev av Matt i stedet for M. Så ideen er, vi kan analysere en sånn tekst, og vi kan plukke ut informasjon, men vi er ikke 100% garantert til å få riktig resultat. Så vi har et avvik. Vi gjorde det her en gang i tiden, det var før, nå er jo nesten alt det her elektronisk tilgjengelig. Men en gang i tiden hadde vi alle artikler på papir. Og da skannet vi første siden av artikkelen, og så kjørte vi et sånt OCR-program som overførte det innskannet bildet til bokstaver, og så fant vi forfattertittel. Det gikk veldig bra, men der hadde vi en fordel. Den store titelen øverst, for vi hadde jo informasjon om layout. Så øverst i den artikkel stod det en stor artikkel. Vi fant ut den store med store bokstaver, det var alltid titel på dokumentet. Og så under stod noe med små bokstaver, det var nesten alltid forfatternavnet. Og så under det igjen kom noe med enda mindre bokstaver, og det var kanskje universitetet eller institusjonen de tilhørte. Så da hadde vi all den informasjonen her, pluss layout. Vi visste om det var store bokstaver eller små bokstaver, kursiv og så videre. Og det hjalp oss, for det er en del sånne standarder når man setter opp sånne artikler. Men vi ser at en sånn løsning, jetteløsningen, kan virke opp mot 100%, men sjelden i 100% til, for det vil alltid være fallgruver i et sånt system. Da skal vi fortsette med neste kapittel. Nå skal vi se på en del sånne case. I det, en av våre caser her. Nå skal vi se på formaliseringsnivå. En gang i tiden, så var det nok å ha et fornavn. Det var en Jon oppe i Åsen, sant? Eller Kari oppe på Heia. For det var entydig identifikator på navn. Men, og så selvfølgelig yrke, sant? Baker og så videre, det kommer jo fra at han var egentlig en baker. Smith, han var en smed, sant?
I dag så må vi ha personnummer, for vi må ha en helt entydig identifikator. Og det har vi i Norge i dag. Det som identifiserer oss i forhold til myndighetene, det er personnummeret. Navnet er egentlig bare en sånn tilleggsattributt. Og derfor har de egentlig frigitt navn, det med å si du kan søke om å endre navnet ditt. Stort sett kan du velge helt fritt. Du kan ikke velge etternavn, beskyttede familienavn. Hvis det er mindre enn 500 eller et eller annet sånt som har et navn, så er det kalt beskyttet. Da må du søke de personene som har det navnet og få lov å bruke det. Men alle kan hete Olsen og Hansen. De fleste navn er egentlig frigitt. Og det er fordi fra myndighetens side så kan du kalle deg hva pokker du vil. Fordi at det er personnummeret som identifiserer deg i forhold til myndighetene. Andre entydige identifikatorer som vi trenger, jo det er brukernavn. Det er unikt i ett system. Sånn, ditt brukernavn på Finn, det er unikt på Finn. Men ikke nødvendigvis unikt over alle andre system. Så det kan hete Kai Olsen på SAS. Men på Norwegian kan det være en annen som heter Kai Olsen som har det brukernavnet. Så da må jeg ha et annet brukernavn. Egentlig så bruker barn navnet noe ekstra tull. Problemet med brukernavn er at vi ofte ikke husker de, sant? Det er greit nok hvis du fikk lov til å kalle deg for Kai, eller Per, eller det du heter. Men du får ikke lov til, for det kan være en annen som har tatt. Og da blir brukernavn ganske dumt. Og det er selvfølgelig idiotisk å bruke brukernavn i systemet i dag, for vi kan bruke e-post. Og folk husker e-posten sin, og det er unikt i hele verden. Nå har jo selvfølgelig e-post en ulempe. Du kan finne på å endre den. Så hvis du skifter teleleverandør, så kan du finne på å endre e-posten, sant? Du går fra online til Telenor, eller hva de heter alle de der. Så nå er jeg i Molde nå, som min e-postadresse. Hvis jeg sluttet her, og begynte i Bergen, så måtte jeg, jeg har også en e-postadresse der da, men da kunne jeg bruke en annen e-postadresse. Så, men ellers har e-postadressen en fordel at du slipper å oppgi et brukernavn. E-postadressen må du likevel oppgi, og den er unik. Og en e-postadresse er unik i hele verden. Det var jeg som har kai.molsen@himolde.no. En URL, en webadresse, himolde.no, unik i hele verden. Organisasjonsnummer, det er tilsvarende personnummer, men for organisasjonen er det unikt i Norge. Og BIN-nummer, også stort sett unikt, inn et land. Så med sånne identifikatorer så løfter vi formaliseringsnivået vekk fra navn som er tvetydig og opp på et entydig nivå. Og det er viktig i datasammenheng. På datamaskinen kan blande sammen Jon i Åsen og Jon på Heia. Selv om folk ikke gjorde det. Men når de har vært sitt unike personnummer, så er det ikke problem. Vi lager et datasystem for helsesektoren. For lenge siden, tilbake på slutten av 70-tallet. Og da blir ikke personnummer særlig mye brukt. Da var spørsmålet, hvilken ID skal vi ha på vårt system? Og vi argumenterte jo for personnummer, men legene veldig riktig sa nei, det er ingen som husker personnummeret sitt. Og ofte kommer de og henter prøver og resultat fra andre, så personnummer er ikke praktisk. Det vi da gjorde var at vi oppga fødselsdato, det husket folk, og så fikk du en liste over de som var født på den dagen. Alternativ kunne du oppgi navn, og så fikk du en liste med navn og fødselsdato og adresse. Så vi hadde ikke en entydig identifikator fødselsdato, selvfølgelig ikke entydig, men i en liten bygd så var det kanskje 4-5 stykker som var født på samme dag, og da bare ga vi den listen. Og skrev du Jon Åsen, så fikk du en liste over de 12 personene i bygda som hadde det navnet. Med adresse og fødselsdato. Så da var vi på en måte, i neste omgang, så var personen entydig identifisert. Så det går an å unngå personnummeret, men det er nok vanskelig i dag, fordi at det er så helt klart en entydig identifikator. De ID-systemene vi har er stort sett beregnet på å lese, altså bli lest og forstått av mennesker. Og i 19-verden så ser vi at vi begynner å endre oss, vi får passiv magnetstriper, vi ønsker å lese disse ID-greiene direkte. ID-kort med chip,
sant? Strekkoder på varer, pasienter, containere. Enten sånne QR-koder eller strekkoder. Fordi vi skal ikke bare ha en entydig identifikator, men vi skal kunne lese den entydig. RFID-brikker, plastkort, altså trikkebillett, togbillett. Fiskekasser bruker de sånn RFID. Strekkode er fryktelig enkelt. Kan leses med en billig laser. RFID er en brikke som ligger inne i et kort eller kasse. Du stråler denne fiskekassen eller kortet med en sender, så får du reflektert et signal. Det sier ID-en på den som lå i den kassen. Du kan bruke en sånn køfristen på bilnummer. Litt mer komplisert, men på fiskekasse og andre ting, så kan vi skitne på utsiden, så kan det være vanskelig å lese strekkoden. Så derfor så bruker man RFID der. Køfribrikker som er en slags RFID-system. Kanskje kommer det elektronisk avlesbare bilnummer. De snakker jo om det. Strekkode på bil i stedet for et bilnummer. Men det ideelle er jo å ha en sånn brikke, så alle biler i Norge hadde en brikke så du kan lese av elektronisk. Da er det noen ute på Hustadleir som sitter der og registrerer bilnummer som har kjørt for fort, i sånn tatt i sånne fotobokser. Datamaskinen kan finne nummeret, men hvis det er litt uklart, så blir ikke datamaskinen, ikke den er helt sikker, så sender den det her manuelt. Jeg tror det er en av tre av sånne fotoboksbilder som må da leses manuelt. Men det er klart det er en kostnad. Og hvis du skal begynne med sånn veiprising, altså at det er dyrere å kjøre i rushtiden enn ellers for eksempel, som man har i noen land, så er det veldig greit å ha et elektronisk system. Det kan enten være et bilnummer som er elektronisk avlesbar, eller så kan man forlange at alle biler skal ha en sånn brikke. Så det kommer jo nok, for det er det praktisk. Ok, vi kan formalisere ID. Og vi kan også formalisere e-post. Og det her er det arbeidet mye med. Ideen er, i dag når jeg skal sende en e-post, så tar jeg opp et blankt ark, en tom e-post. Og så sier jeg, forelesningen sånn og sånn er avlyst. Det er ikke noe problem hvis det leses av dere. Dere kan lese det her. Men de av dere som bruker kalendersystem vil gjerne ha inn det der i kalenderen. Tidspunkt endret, forelesning avlyst, nytt tema, hva det måtte være. Du kan selvfølgelig ha et program som leser e-posten og forsøker å tolke det som står der. Det er krevende. Og der får vi akkurat samme problemer som vi snakket om i stedet med disse tidsskriftartiklene. Det virker kanskje bare i 9 av 10 tilfeller. Så i stedet for å sende en blank e-post, så velger jeg endre rom for forelesningsskjemaet. Så jeg tar opp et skjema, og så fyller jeg ut hva som fag det er. Ja, skulle jeg endret den. Dato, tid. Nytt rom. Da kan det her kobles direkte til Outlook eller det kalendersystemet man bruker. Og noen gjør det her i noen firma, så er det, følger man sånne skjema for å gjøre beskjed på endringene. Så fordelen er altså at data kan brukes direkte i veldig mange system. Så kan man selvfølgelig spørre seg, hvorfor ikke det har slått an? Det har man arbeidet med i mange år, man har gode forskningsresultater, ingen bruker sånne systemer, eller nesten ingen. Det var noen få firmaer som gjør det. Og svaret er at det er litt krykket. Jeg må da finne det riktige skjemaet, og så kan det hende at det ikke er skjema for akkurat det jeg er ute etter. Kanskje skal jeg endre rom for halve delen av forelesningen. Sånn, altså, den siste timen, sånn og sånn, kan ikke vi være i det rommet, vi må være i det rommet. Og så plutselig blir det veldig vanskelig å bruke skjema. Så, for her kan du bare gi en hel forelesning. Så det hvite arket, som vi bruker når vi sender en e-post, er fleksibelt. Og derfor er det også effektivt. Det formaliserte e-posten er lite fleksibel. Men jeg har en del fordeler gitt at du bruker sånne kalendersystem. Så her har vi fordeler og ulemper, og jeg tror nok ulempene med dette er større enn fordelene. Et annet formalisert system, men på lavt nivå, HTML.
alle websider beskrevet, de fleste websider beskrevet i HTML. Og det ser sånn ut. Du har en del tekst, og så har du en del tagger. For eksempel der står det P i klammer, som dere ikke ser, men det betyr at det er et avsnitt. Der står det LI, men det betyr at det er list-element. UL betyr at her er en liste som starter der, stopper der, for der står det skråstrek UL. Her er en HRF, det er en link til en annen side. Fordelen, det er tilgjengelig. Du kan presentere siden dine ute i verden. Du kan søke i alt det her. Google ser det her og kan søke gjennom det. Det er svært enkelt å sette opp. Alle kan lage HTML, alle kan lese HTML. Alle browsere takler HTML. Men ulempen er at HTML formaliserer på lavt nivå. Det er stort sett layout-nivå. De vet ikke forskjellen på en faglærer eller en student. De vet ikke forskjellen titel på en bok eller navnet på forlaget. Her er det egentlig bare bokstaver. Knapt nok ord. Så her er det ingen som helst informasjon om hvilken type data som ligger her. Det er kun dataene, og alle disse taggene, lister, avsnitt, overskrifter og så videre, det er kun layout-informasjon. Men det vi gjør, vi har masse databaser på nett. For eksempel for billettbestilling, for nedlastning av musikk, internettbank. De fleste av de her lukker med en passord. Noen ses av søkemotorene, andre ikke. De databasene har en høy formalisering. Så her har vi, og vi tenker oss litt om. Her sitter jeg med min mobil eller PC eller hva det måtte være. Og så snakker jeg med SAS sitt billettsystem. Og de har en database her. Og dette er formalisert. Her vet de alt om flight, flyplasser, steder, og så videre. Det vi bruker for å kommunisere, det er HTML. Så det SAS gjør, når jeg logger inn, de presenterer med et skjema her. I en annen form. Og så fyller jeg ut det skjemaet. Det kan jo bare være at det er en liste av flights. Eller det første skjemaet sier kanskje hvor vi reiser fra, hvor vi reiser til. Vi reiser fra Molde til Bergen. Hva sa dato? Får jeg en liste av flight, og så velger jeg listen. Og da går det HTML-data tilbake hit. Egentlig ikke. De input-feltene jeg har gitt går tilbake. Men SAS vet at Molde var et sted, Bergen var et sted, totallet var antall passasjerer, dette feltet er en dato. Og så slår SAS opp i sin database og returnerer et nytt skjema til meg, eller en ny webside, som da lages on the fly, ut fra hva jeg har gitt i inndata. Så vi har en dialog her. Jeg vil egentlig inn og bruke og søke i SAS' database, men dialogen går i HTML. Så vi bruker HTML som et sånt kommunikasjonsspråk, og så går SAS inn i sitt formaliserte system og henter data. Vi skal som et eksempel se på bokbestilling. Vi har nettsider vi selger bøker, og har definert forskjellige typer av bestillingsmuligheter. Det enkleste er bestill per e-post. Vi skal se på hver av de. Det neste er webskjema, og da er det to muligheter. Det ene er at data sendes som e-post fra webskjemaet. Det andre er at data sendes som XML-format til en webserver. Og den tredje muligheten er at de som bestiller går direkte inn i vårt datasystem. Med en sånn API, som en Application Programming Interface, det vil si at SAS sier, vi tillater at du kommuniserer med oss via en webbrowser HTML. Men SAS kan også si til store kunder, vi tillater at dere kobler dere rett inn i vår database med en sånn API.
reisebyrå for eksempel. Fyller ikke ut skjema på nett og sender til SAS. De fyller ut data i sitt eget system, og så overføres de til SAS. Ok, her et eksempel. De sender en melding til posta.turbok.no, Turbok Trondheim, bla bla bla, vi vil ha 15, kan vi dere levere det inn 19.12. Takk for oss. Enkelt, det er kundene som definerer formatet. Og da kan kundene si for eksempel hva slags pris han ønsker å betale, sant? Når han måtte levert, leveringsadresse, masse sånne ting, full fleksibilitet. Sant? For eksempel kan du få spørsmål, sant? Du ser at frakt er inkludert i Norge, sant? Men hva vil det koste for boken til Danmark eller Burundi, Burundi, et langt vekk i sted? Det kan du spørre om. Ulempen er at når vi får de e-postene, siden de finnes i alle mulige format, så må de behandles manuelt. Naturlig nok. En annen ulempe er at kunden kan glemme å oppgi sentrale data, sånn som adresse. For kunden står fritt. Det er selvfølgelig en fordel med den fleksibiliteten, men ulempen er at kunden kan glemme å oppgi adressen sin eller et eller annet. Nå er det selvfølgelig ikke alvorlig, for der sender vi bare en reply og sier «Hei, du glemte å oppgi adressen, hvor vil du ha sendt boka?» Så du kan ha en kommunikasjon med kunden. Ok, så det er det enkle systemet, lett å sette opp. Du sier bare på bestilling av bøker, send en mail til post@turbok.no, og så håndterer vi den manuelt i vårt. Det neste er å bruke et webskjema. Da har vi altså et skjema som kunden kan fylle ut, og for å bevare fleksibiliteten, så har vi et kommentarfelt. Vi behandler fortsatt disse dataene manuelt i andre enden, så vi kan ha dette kommentarskjemaet. Fordelen, vi kan sjekke at alle data er med. Hvis du glemmer for eksempel å oppgi e-postadresse, så får du en feilmelding når du forsøker å trykke send-knappen og sende bestillingen. Sånn som det er i andre system. Veldig enkelt å få til. Du får en viss struktur. Det er enklere for kunden å fylle ut et sånt skjema enn å sende en blank e-post. En annen fordel er at det ikke er sikkert kunden er på sitt eget system der han kan sende e-post. Med webskjema så fyller han ut dette skjemaet på vår server, og så er det vår server som sender e-posten til oss. Så e-posten sendes fra vår konto på vår server, altså et eller annet webhotell der vi legger plass, sendes derfra til oss. Så kunden kan da fylle ut denne bestillingen selv om han ikke er på sitt eget system og ikke har tilgang til sin egen e-post. Vi har også muligheten til reply her, for vi har kundens e-postadresse, så vi kan sende tilbake til den. Hva mente du egentlig, sant? Jo, da skal du ha den til Danmark hvis han spurte der nede, så koster det 10 kroner ekstra. Vi krever at kunden bruker vårt format. Det kan medføre problemer. Hva mener jeg med det? Jo, på en privatkunde så er det vel ikke noe problem å fylle ut det her. Men for en bedriftskunde kan det her være vanskelig. Ta et eksempel. Når vi skal få trykket disse bøkene, så sender vi et forespørsel om tilbud til mange trykkeri. I hvert fall gjorde vi det første gangen. Nå etter hvert vet vi, har vi funnet noen trykkeri som gjør en god jobb, så vi beholder oss til de. Ok, da tar jeg lager en mail, ferdig med et dokument der alt er beskrevet, sender til trykkeri A, til trykkeri B, til trykkeri C. Og så kommer jeg til trykkeri D, ingen mailadresse. Men de har et webskjema. Tenker jeg, nei, jeg gidder ikke fylle ut alt det her i webskjemaet. Og i tillegg så har ikke de mulighet til å sende en vedlegg på dokumentet. Jeg har beskrevet oppdraget i et dokument. Hva gjør jeg da? Jeg hopper over dem. Så det å ikke ha en e-post tilgjengelig, det er svært negativt. Fordi at det kan hende kunden ønsker å bruke e-post. Det var ett tilfelle det jeg sa, det du skal sende til mange, og da er e-post effektivt. Og skal du da fylle ut et webskjema, ett skjema for A, et annet skjema for B, et tredje skjema for C, så gidder ikke du. Men som minimum
så bør det stå her, last opp vedlegg. Du må ha lov å sende med vedlegg. For det kan hende kunden sier her, se vedlegg. Sant? Det kan jo være et firma som tenkte på å si det 1000 bøker. Sant? Og så sier de i vedlegget, står det, vi skal til sammen ha 1000 bøker, de skal fordeles på avdelinger, se vedlegg. Sant? Så vi vet ikke nødvendigvis hva kunden har bestilt, og vi må tenke oss mange typer kunder. For eksempel, ingen bokhandler bruker det skjemaet her. Skal se litt på hva de gjør. Her er et lite skript, det er et javascript. Og hva gjør det? Jo, når du har fylt ut dette skjemaet, så kaller vi denne rutinen her, så sjekker om navnet til kunden er oppgitt. Hvis det er blankt, så sier vi oppgi navn. Hvis posten, nummer og postet er blankt, så sier vi oppgi det. Hvis vi ikke finner 0-9 i postnummeret, så maser vi en gang til. Det der har vi med for å ta sånn spam. Det er en del sånne spammeprogram som fyller ut sånne skjemaer og sender bare tull. Og for å unngå det da, så passer vi på at det står et postnummer i postnummerfeltet. Og at det står et punktum i e-postfeltet. Hvis e-posten er blank, så sier vi opp i e-postadressen. Hvis e-posten ikke inneholder krøllalfa eller punktum, så ber vi om en gyldig e-postadresse. Og så ber vi om å gjenta e-postadresse, for vi har det i to felt, og så sjekker vi om de er like. Det er veldig viktig for oss å ha riktig e-postadresse. Og så ber vi om telefonnummer. Og hvis alt er i orden, så sier vi at alt det her greit, tro betyr bra, at det er passert. Hvis ikke, så gir vi en feilmelding. Det er greit å lage skript. Du kan bruke javascript, PHP eller Visual Basic, hva du vil. Så vi har et lite program som sjekker at kunden har oppgitt de dataene vi vil ha. Når vi da, når noen har fylt ut dette skjemaet riktig og trykt design bestilling, så får vi en e-post fra den der webserveren der vi har vårt system. Og den går til bestilling@turbok.no. Og så står det her det som kunden har fylt ut. Merk at her er det navn i felt, adresse i felt, poststed i felt, e-post, telefon og så videre. Hvis vi ville, så kunne vi lese det her automatisk. Men vi må likevel pakke det her i en konvolutt og skrive på adressen utenpå. Det gjør vi pinlig for hånd. Det er ikke noe å hente på å lese det automatisk. Så vi kunne automatisert det, men hvorfor skal vi automatisere bare mottak av de data? Det burde vi egentlig automatisert forsende seg. Sånn. Du kunne tenkt deg hvis du fikk uendelig med bestillinger, at du tok de dataene her, skrev ut en merkelapp, klistret det på en konvolutt og puttet det i bok i konvolutten, så du spart litt arbeid. Eller at du hele automatiserte, du hadde et system som kunne pakke riktig bok i riktig konvolutt og skrive adressen på utsiden. Men vi håndterer det her manuelt. Og fordelen at når du håndterer det manuelt, da kan du også gi kunden mulighet til å skrive en kommentar. Hvis du håndterte det automatisk, så kunne du nesten ikke hatt den muligheten. Så det er, i det første tilfellet så sender kunden det tilfellet her, så sender kunden en e-post til oss i fritt format. Her fyller kunden ut et skjema på webserveren, og vi får en e-post i et fast format. Alternativt så kunne vi sende data sånn, tagget ved hjelp av her XML, så hvert enkelt felt. Egentlig ikke det store avvik fra det her. Her står jo navn kolon. I det systemet med XML, så står det navn mellom to tagger. Ja. Igjen, godt grunnlag for å automatisere. Men i praksis så må du kanskje automatisere mer enn bare mottak, skal det være noe poeng. Kanskje litt mindre fleksibelt det. Siste løsningen er API-løsningen.
Da går bestillingen direkte mellom kundens og forlagets datasystem. Og da må jo kunden ha et system. Så la oss si at Ark skal sende bestillinger til oss, så kunne de sendt en bestilling rett inn på vår server med en API. Og i det øyeblikket bestillingen var sendt, så lå den i vår ordreliste. Automatisk. Så de dytter de dataene rett inn i vårt system. Da får du nye muligheter. Ark kunne hente frem tilgjengelighet. Har vi boken på lager? Hva er leveringstiden? Priser direkte fra vårt system. Eventuelt at Ark sier at hvis boken i bokhandel sånn og sånn følger under 10 eksemplar, så sender vi automatisk en ny bestilling til oss rett inn i vårt system. Og så kan bestillingen med alle data gå rett inn i vårt system. Vi slipper å taste noe som helst. Alt ligger der. Og så har vi noen som bare ser på bestillingen, pakker og sender. Fakturadata og så videre ligger her. Bruker ofte XML-format og sånne ting i dag. Dette bruker stort sett bare store firmaer. Og hvorfor ikke det flere som bruker det? Jo, fordi at det er lite fleksibelt. Men når du bestiller flybillett på SAS, så er det et automatisert system. Men bestiller du en turbok hos oss, så er det et manuelt system. Understøttet av webskjema og e-post, men det er likevel et manuelt system. Bestiller du noe på en lite bedrift, så er det stort sett manuelt. Fordelen er fleksibilitet. Den fordelen er veldig stor. Men det er klart, blir du stor nok, du kan selvfølgelig SAS kunne si at vi må ha et manuelt bestillingssystem, for det er mer fleksibelt. Men da er svaret, hør her, det er vi mottar 22 000 bestillinger per dag. Vi må ansette mange tusen folk skal vi håndtere det her manuelt. Vi har så mange bestillinger at hvis ikke vi gjør det automatisk, så mister vi kontroll. Og det er helt sikkert riktig for SAS. Men om det er riktig for lokale bedrifter som Moxie, eller Dosan heter det vel, Ose, Metall, Glamox og så videre, kan man jo diskutere. Fordel med å sende en ordre på e-post, sant? Kunden sender, jeg må ha 100 enheter av typen X4. Og så svarer du tilbake, vi har ikke 100 X4 på lager, men du skal få 80 X4, og så 20 X2, det samme prisen som X4. Det er sånne ting du kan si, en sånn du kan forhandle litt på e-post. Så fleksibilitet er viktig. Og skal du automatisere, så skal du ha en strømlinjeformet sånn verdikjede. Fra bestillingen blir generert, sendt til forlaget og kjørt videre gjennom systemet, da har ikke du tid eller anledning til å blande inn folk i prosessen. Du har ikke tid til å være fleksibel. Ark har en sånn mellomløsning for små forlag. Jeg tipper at når Ark sender bestillingen til Gyldendal, så går det på en sånn API-løsning. Men nå er ikke det her turbokforlaget vårt, Gyldendal. Det er nok litt mindre. Og det som skjer er at de sitter bort på Arkdal eller Ark Roseby eller et eller annet sted og sender din bestilling gjennom sitt system. Så går bestillingen inn til Ark sitt system, og så genererer de en e-post som de sender til oss. Med en PDF som vedlegg som beskriver selve bestillingen. Så der har du fått det inn formelt. Det ligger i Ark sitt system. Helt sikkert grunnlag for å kontrollere fakturer en gang i tiden. Men bestillingen går manuelt til oss. Fordelene. Bestillingen inneholder alltid de data som trengs. Det kommer som e-post. Det er greit, det kan vi motta. Men ulempen er at vi kan ikke kommunisere med bokhandel. Hva hvis en bokhandler bestiller 8 bøker, og vi har en billigere pris for 10? Sant? Hvis du kjøper 10 bøker, koster det 100 kroner stykke. Kjøper du 8, så er det 200 kroner stykke. Hva vil du gjøre? Vil du betale? Vil du ha 8 bøker, betale 1600 kroner, eller vil du ha 10 bøker, betale 1000 kroner? Det er veldig kjekt å kunne sende en mail tilbake til bokhandelen og spørre om sånne ting. Men det kan ikke vi på Ark, derfor sender vi 8 bøker og fakturerer 200 kroner per bok.
fordi at det er automatisk en rettbestilling. De burde oppgitt e-posten til bokhandelen. Det som da måtte skje, det var at hvis bokhandelen ville endre bestillingen, så får de en mail fra oss, nei, vi endrer bestillingen til 10, og så må de gå inn og endre bestillingen i aksjesystemet, og så får vi en korrigert bestilling på 10. Sant? Det blir en liten sånn runddans her. Men nå har ikke vi den muligheten, fordi at vi vet, vi kan ikke kommunisere direkte med bokhandelen. Men det er et sånt mellomsystem. Nå er det noen bokhandlere nordlig som vil ha e-faktura. Vi sender faktura på mail. Så jeg har laget et system som da ut fra de leveringene vi har gjort, så trykker jeg faktura, og så får jeg opp en faktura på skjermen, så sier jeg OK, og da går den ut på mail. Så jeg valgte å se hver faktura på skjermen. Men det er egentlig nøyaktig det samme type system som ARK bruker når de sender bestillinger til oss. De sender bestilling på mail med selve bestillingen som vedlegger PDF. Vi sender en faktura til ARK med fakturaen som vedlegg til en e-post. Så vedlegg til e-post er ganske fantastisk. Da kan vi sende dokumenter frem og tilbake. Men nå sier Nordli at de vil ha e-faktura. Og da må egentlig, hvis vi skal gjøre det 100% rett, så må vi da generere en faktura i XML-format. Sant? Det er vårt kontonummer, sant? Ordrenummer, antall artikler, pris, alt det der. Og så må vi lage en API inn i Nordli sitt system. Sende fakturaen inn i deres system. Jeg ser poenget, for bestillingen er gått gjennom deres system, og fakturaen kommer gjennom deres system, så kan de ha en automatisk fakturasjekk. Altså, har Turbokforlaget rett til å sende en faktura til 10 000 kroner til oss? Så det kan de gjøre hvis de har et automatisk system. Så hvordan ser det ut? Så vi ser, hvis vi tar ARK først, sender oss en generert e-post. Det er ingen som har skrevet e-posten. Det er datasystem som har laget den, generert den, med, og her er bestilling som nedlegg. Og hvorfor sendte de en bestilling? Jo, fordi at en eller annen person i en eller annen bokhandel har lagt inn en bestilling. Her har vi en formalisert bestilling. Sånn, alle data inn i et datasystem. Ok, her kommer vi til Turbokforlaget. TF. Og hva gjør vi? Jo, vi sender bøkene hit. Sender bøker. Og så sender vi en faktura hit. Faktura på e-post. Altså, de genererte en bestilling, generert e-post med bestilling som vedlegg. Vi genererer en e-post til de med faktura som vedlegg. Men da må det sitte en eller annen gjøk her hos ARK og sjekke at det er samsammen av de to tingene der. Er det riktig, som Turbokforlaget hevder, at vi har bestilt 100 bøker til 200 kroner stykket? Og så ser de, yes, bestillingen er sånn og sånn. Vi har oppgitt bestillingsnummeret, det samsvar. Nå vil Nordli, og sikkert også ARK etter hvert, kutte ut den prosessen der. Da må vi sende en faktura som en API. Ikke som e-post, men som en sånn via en API-grensesnitt. Det vil si vi må sende en formalisert faktura direkte inn i deres system, og da kan en rutine her, et program, sjekke om det samsvarer mellom bestillingen og fakturaen automatisk. Og hvis det ikke samsvarer, så kan de hive det ut til manuell behandling. Men det forutsetter jo selvfølgelig et formelt system. Altså, hvis vi har tilbud på 10 bøker til 100 kroner, og en ARK-bokhandel bestiller 8, så sender ikke jeg 8 bøker. Jeg kan ikke sende 10 bøker, for det har jeg ikke fått bestilling på. Men jeg ringer til dem og sier, hør, jeg kommer å kansellere den bestillingen og sende en ny på 10 bøker. Men i et sånt system, automatsystem, så er det ingen du kan ringe. Og hvis de da er dum nok til å sende en bestilling på 8 bøker, så må vi sende en faktura på 8 bøker,
til den prisen som vi har i vårt system, 200 kroner. Hvis vi avviker det, så kan det hende at et land skjer galt inn i systemet. Så skal du lage en sånn automatisk prosess, så det er ikke noe hokus pokus. I dag er det ganske greit å få til, men du må passe på at alt er formalisert hele veien, og det kan ikke være noe fleksibilitet i det systemet. Da gjør du det du vet om. Da må de også helst, før de sender bestillingen, sjekke prisen, sjekke at vi har bøker på lager, sant? For nå hender det at de bestiller bøker som er utsolgt. Men når det er bestilling på mail, så er det ikke noe problem. Vi sender det tilbake, så det, denne der Molde-boken er utsolgt, men vi har Ålesund og Kristiansund og blir solgt i dag, kan vi sende på mail. Men i sånn system så får du problem hvis ting er utsolgt. Så store fordeler med automatisk system, formalisert system som kan automatiseres, men det krever at alt er klargjort, at det nesten ikke er unntak. Unntaket må da hive ut for manuell behandling, men blir det mange unntak, så er det sikkert akkurat like mye arbeid som du hadde før, så ideen er at dette skal gå strømlinjeformat. Jeg tipper når de handler om Gyldendal, så går det her i en prosess. Nå høres jo e-faktura veldig sånn skummelt ut. Jeg tenkte pokker, da må vi da opprette en webserver som kan generere sånne e-faktura, dytte de over til Nordli sitt system. Men så finnes det de muligheter. Jeg kan sende en PDF, en faktura som PDF, men i stedet for å sende fakturaen til Nordli, så sender jeg fakturaen til et firma som omgjør min papirfaktura, eller sånn PDF-faktura, til en elektronisk faktura, sånn e-faktura. Altså, det går an å sende en faktura på PDF. Her står det kanskje beløp, 20 000, og så masse andre informasjon, artikkelnummer og så videre. Den kan omgjøres av et program til en e-faktura. Der beløp kanskje står i noen sånne XML-liggende tagger. Så det kan gjøres ganske enkelt. Det eneste er at da må vi sikkert ha et fast, fikst format på våre fakturer. Og da har du fått på en måte, det er ikke fleksibelt, men du har i hvert fall fått noe at vi slipper å drive vår egen webserver og sånne ting. Det er enkelt. Så vi ser altså at som ellers er det fordeler og ulemper, og du må hele tiden tenke, er vi så stor, har vi så mange ordrer, at det er verdt å ta ulempen med formalisering for å få fordeler med automatisering. Og ofte ser jeg at små firmaer som får et fåtal ordrer begynner å snakke om automatisering av ordrer, det er bare tøv. Ordningen kan komme per brev, eller brevdu, eller e-post, eller flaskepost, et samme, for du får to ordrer per dag, og det kan du håndtere uansett hva som måte det kommer på. Og så sier jeg til de, ja, er det sånn at alle kundeordrer er eksakt og entydige? Ja, sier de. Ja, på hver kundeordre så står det altså riktig artikkelnummer, riktig antall, og så videre. Ja, sier de. Nei, det er noen kunder som bare beskriver varen med ord i stedet for å komme med artikkelnummer. Vi kan ikke ha en bestilling der det står Turbok Trondheim, og ikke ISBN-nummeret. Sånn, vi må ha den entydige identifikatoren som står bak på boka. Ellers er det uinteressant. Men når de sender oss en mail, så kan de dø. Jeg kunne tenke meg denne der boka dere har laget for Trondheim. Det er greit nok, jeg forstår hva slags bok de snakker om. Men et automatisert system må ha ISBN-nummer. Og det tror mange ikke forstår. Du får ikke det ene uten det andre. Men det her har vi vært borte i før. Vi snakket om denne fryseboksen hjemme og Gilde fryselager. Hvorfor var det mye lettere å lage dataprogram på Gilde fryselager? Jo, for de hadde formaliserte rutiner. Og en del verktøy for å håndtere det. Sant? Hyller med bokstav på, hyllenummer, fast adresse på alle sammen. Ting på paller, faste pakker, strekkode, hele greia. Men fryseboksen hjemme så har ikke vi den muligheten. Dette er det samme. Når vi i Turbok-forlaget får bestillinger på mail, så er det sånn fryseboks-prinsippet. Ikke så mange bestillinger, stor fleksibilitet, håndterer en og en manuelt,
helt greit. Men selvfølgelig for Gyldendal så har det en veldig stor kostnad å håndtere ting manuelt. Og jeg kan jo gå bort i hylla og se hva jeg har bøker, men Gyldendal må ha et varestem, så hvis Gyldendal gikk over til sånn e-post for å bli fleksible, så vil det sannsynligvis ende i rot og kaos. Det samme med SAS. Så har du et så stort antall bestillinger, sånn som Gilde fryselager, så må du ha formaliserte rutiner, og det måtte du ha lenge før du, du så den første datamaskinen. For ellers ville det bli rot. Og når datamaskinen kom, så var det bare å skrive de formaliserte rutinene ned i et dataprogram, og så hadde du et automatisert system. Veldig enkel overgang. Men det har ikke vi. Vi trenger den fleksibiliteten, små bedrifter trenger fleksibiliteten, og da er det ikke så enkelt å automatisere. Men du kan automatisere deler av prosessen, så at forsendelsen går på mail, fakturaen går på mail, bestillingen går på mail, og kanskje kan vi også omgjøre vår papir- eller PDF-faktura til en e-faktura. Så det ser veldig avansert ut, men det er bare program som leser den her og genererer den her. Det er skitenkelt. Det er klart at det vi har snakket om nå, vi tar pausen i ferd med det, det er å automatisere dagens rutiner. Men det skal vi snakke mye om det kurset. For det er ofte det en gjør feil når en tar i bruk IT. Jeg tenker på, du, vi har dette her litt tungvinte papirstemmer, hvordan kan vi automatisere det? Men da kommer man bare like langt som vi var i går. Jeg sparer litt penger kanskje for litt mer effektivt system. Av og til får ikke mer effektivt system. Vi har et reiseregningssystem som vi skal behandle i detalj her på huset. Og jeg har tatt tiden for å fylle ut en reiseregning på papir. Det tar 4,5 minutter. For å fylle ut en reiseregning i det systemet her, tar over 30 minutter. Det gjør jo arbeidstiden. Det er et system som koster 50 millioner å lage. Som da har fått ned produktiviteten fra 5 minutter til 30 minutter. Det er ikke min jobb for reiseregninger, det bør gjøre på kortest mulig tid. Sant? Så det er et eksempel på et system der de har tenkt feil. Men det som er interessant, det er ikke bare å effektivisere gårdsdagens sted, men å tenke nytt. For eksempel kunne jeg godt tenke meg at vi hadde direkte innsyn hos bokhandlerne hva vi solgte av bøker i bokhandel. Selvfølgelig får ikke vi vite hva de selger av bøker totalt, men vi vil gjerne vite salg av våre bøker. For av og til så glemmer bokhandlerne å bestille. Og så ser vi, oi, sant, de fikk 50 bøker på fredag, og nå er de nede i 20 allerede, og det er lørdag klokken 2. Da sender vi de nye bøker. Så hadde vi hatt direkte innsyn, så hadde ikke de trengt å sende noen bestilling til oss i hele tatt. Vi kunne sende de bøker etter hvert. Vi skal komme til eksempler på neste time. Kanskje betalingen kunne foretas per bok når den blir solgt. Det er en annen mulighet, i stedet for å sende faktura. I det øyeblikket du går bort i kassen med ark med den turboken skal kjøpe den, 200 kroner, og de strekkoder, så sier det pling, gitt av 200 kroner, putter den i kassen sin, og da får vi den 100-lappen vi skal ha automatisk. Slipper vi faktura. Dette er å tenke nytt. Mindre risiko for bokhandlerne, mindre risiko for forlagene, enkle administrasjon. Men så langt er ikke vi kommet. I neste time skal vi se på mer av det her, men konkludere. Mange muligheter. Alle ulempene har fordeler og ulemper. Det er no free lunch her. Du får ikke noe gratis. Vær forsiktig med formaliserte løsninger i uformaliserte omgivelser. Du kan formalisere den mellom bokhandler og forlag, men neppe mellom bokkjøper og forlag. Vi kan ikke forvente at de som skal kjøpe bøker skal ha spesielt software tilgjengelig. Her må du ha skitenkle system. Her kan du ha mer komplekse system. Her trenger ikke du særlig grad effektivisering. Her kan du automatisere. Da tar vi pause til 5:30.